da vil jeg bare ønske dere hjertelig velkommen til Lutedalen i Eistad. Og mitt navn Erik Skau, og jeg spiker for dere i dag. Andreplassen går til Fredrik Heimdal. Førsteplassen går til ingen ringere enn Levi. Det er trinken da. Det var et triks som jeg personlig likte veldig godt, og dommerne tydeligvis likte veldig godt. Han heter Torjus Slettetveit. Gjør en noll i 50-50, og en svær backside 360, og det var jævlig kul. Da har vi da en drapepris, og der har vi to stykker. Ja, den ene, det er Markus Heimdal, som dro på, prøvde foran seg begge fint i flett. Hadde du landet den gutten min? Han har blitt godt i påsa. Og så har vi en til. Den går til Gaute Brubakken, som prøvde bløst i rampa her. Det er drivfelt. Tok noen par harde slams. Den var rett opp igjen. Rett opp på beina. High five. Nei. Ok, nå skal vi kaste ut litt stash.